Velkommen til en liten titt på et nytt spill av Microsoft. Vel, det er jo Microsoft som gir ut. Det er et studio som heter Moon Studios som har utviklet det her. Det heter Ori and the Blind Forest, og som du sikkert allerede har skjønt, så er det et spill med, som er utrolig vakkert. Med denne typen håndtegnet grafikk og ja, veldig smooth bildeflyt her. Det er ingen tvil om at det estetiske står i fokus her. La meg fortelle litt om historien så langt. Dette er en halvtime ut i spillet, og jeg styrer denne lille kan spille Ekorn Spirit Beingen, som heter Ori, som faktisk var et slags løv på et tre. Det som har skjedd så langt er, uten å røpe for mye, så har jeg blitt plukket opp av en slags farsfigur som har veiledet meg gjennom oppveksten min. Men det har skjedd ting som gjør at jeg ikke har så mye kontakt med denne figuren lenger. Og skogen som jeg vil nå bevege meg i, den har så å si dødd. Jeg vet ikke hvorfor, det var det jeg skal prøve å finne ut nå. Prøve å navigere meg i skogen og bli kjent med hva som har skjedd der. Men ingen tvil om at dette er et spill som fokuserer mye på natur og utvikling av natur videre. Musikken er også veldig herlig, sånn symfoniorkester-aktig. Og ja, det er også en slags Metroidvania-spill som du sikkert ser. Jeg kan jo åpne kartet så får du se det. Dette er vel det jeg har utforsket så langt i det området her. Jeg kan vel også zoome ut for å se hele verdenskartet. Jeg tror det er en del områder jeg ikke har låst opp her inne. Så jeg er litt spilt på hvor det tar meg an. Ja, Super Metroid er selvfølgelig den mest tydelige inspirasjonskilden her, men jeg ser også konturer av filmer, altså av Løvenes konge for eksempel, og mye av det arbeidet Hayao Miyazaki gjorde med Studio Ghibli. En slags sånn otherworldly følelse av det hele. Så for øyeblikket så har jeg en sånn ferdighet der jeg kan skyte ut sånne små spirit-lyn fra meg. Jeg tror det er det som er hovedangrepet. Jeg tror ikke det skal være så mye andre angrep i fremover. Men spillet har et oppgraderingssystem som jeg kan vise deg litt senere når jeg får litt mer ability points her. Skal vi se. Ok, jeg må ha den steinbiten med meg for å kunne komme meg over her. Så da må jeg dra den opp dit. La meg bare nok en gang få si hvor utrolig vakkert det spillet her er. Jeg tror det er det vakreste spillet jeg har sett på Xbox One så langt. Og det er vakrere enn Rayman Legends for eksempel. Selv om det er tydelig mye likheter med det. I grafisk stil, ikke i spillstil. Ser du? Nå sliter jeg sånne ting ut av meg. Nå kan jeg vise dere, for nå fikk jeg nok ability points til å oppgradere abilities min. Så da lager jeg en soul link, som er en slags blending av et lagringspunkt og et punkt der jeg kan oppgradere abilities min. Det gjør jeg bare ved å holde inn B, og så er den opprettet, og da er den der for alltid. Eller den kommer til å være der for alltid fordi at jeg har satt i en ability som gjør at den gjør det. Den her nemlig, eller som lar meg bruke igjen de her punktene etter hvert. Så du har tre forskjellige veier i det her ferdighetstreet da. Du har en slags sånn kampgren, og en mer fokusert på hva du plukker opp og hva du henter i verden gren, og en gren som handler mer om liv og ja, hvordan du utforsker det. Så jeg tror jeg nå setter litt i kampferdighet og videre. Spillet her så vi vel egentlig først under E3-messa i fjor, men jeg husker det var et av spillene under pressekonferansen til Microsoft, og
Jeg tror veldig mange ble overrasket over det. Det var i hvert fall utrolig pent da også. Og jeg har egentlig ingen annen som hvor langt eller stort det. Men for øyeblikket virker det som om det handler mye om å plukke opp gjenstandene for å låse opp nye passasjer i spillet. Skal vi se... Nå er jeg ikke helt sikker hvor jeg skal an. Det er jo alltid litt sånn vanskelig med denne typen spill. Skal vi se... Jeg tror jeg skal opp her. Det som er da, det er jo, som du ser, så handler det mye mer fokus på å skyte sånne stråler ut av seg enn det å faktisk være nærmere av monsterene. Og det, jeg vet ikke, det føles greit. Du får på en måte utforske verden litt mer da. Sånn som nå åpner jeg en dør ved å bruke to sånne fragmenter som jeg plukket opp. Og her, ja, det er veldig typisk sånn. Her har jeg ikke vært før, så dette blir litt spennende for meg. Men det er jo en veldig typisk plattformsekvens der du må unngå ja, sånne ting. Ja, du plukker også opp ferdigheter, du plukker også opp ferdigheter underveis, sånn som walljumping, som dere så jeg gjorde nå. Det var en ting som jeg ikke hadde tilgang til i starten av spillet, men som jeg fikk tilgang til etter hvert, som jeg lost opp i ferdighetstreet. Dermed får du en sånn Metroid-aktig funksjon med at du kan komme deg til stedet du ikke har vært før. Oi, skal vi se. Ok, det er... Jeg må komme seg opp her, altså, med andre ord. Ah, søren. Ja, det er faktisk første gang jeg er død, og da kommer jeg tilbake til lagringspunktet mitt, som dere ser her. Det er et stykke unna, fordi jeg ikke har opprettet den nye. Det er visst ingen autolagring, så vidt jeg kan se, så du er veldig avhengig av å bruke de lagringspunktene. Ja, eller å få brukt de lagringspunktene, men det har ikke vært noe stort problem å få energi så langt til å opprette nye. Å ja, jeg skjønner. Du må også... tydeligvis plukke opp ting som du ja, mistet etter du død. Det virker ikke som om noe som helst progresjon lagres mellom. Noe som ja, for øvrig er en liten artig ting som vi ikke ser så mye spill lenger. Vanligvis så lagres jo sånne ting som ja, ability points og sånt mellom at du plukker dem opp. Det virker ikke som gjør det da. Nå har jo utvikleren av det her Moon Studios har jo sagt at det er faktisk inspirert av sånn som Løvenes konge, har de sagt, Disney og Rayman Legends, tydelig det grafiske, ikke sant? Utover det så virker det som et ganske typisk, enkelt, lite plattformspill så langt. Jeg tror det tar sikte på å være litt sånn og vekk følelser hos den som spiller. Litt som de samme stil som Brothers, eller... ja... Journey, kanskje? Med veldig mye fokus på det estetiske i det hele. Oi, en hemmelighet. Det er også en ting som en hemmelighet er typisk gjemt bak en ting som åpner seg etter hvert som du går gjennom. Ok, jeg kan jo også bruke energi til å åpne dørene her, men nå må jeg plukke opp mer energi for å... Åja, jeg må låse opp mer energipunkter, sånn jeg må få oppgradert energienheten min, for å få nok energi til å låse opp den døra. Greit å vite. Skal vi se... Da jeg spilte det under E3, så var jeg litt skeptisk på kontrollerene. Det har jeg faktisk endret seg nå. Jeg synes det fungerer veldig greit. Jeg har ikke noe problem med å navigere denne verden her i det hele tatt. Det føles veldig lett og enkelt å gjøre det. Som sagt, dette er første halvtimen av spillet, så... Og allerede så er det å ha walljumpe... Ja, på en måte som aldri greide å gjøre etter så kort tid på en supermedrut, for eksempel.
Nei. Nei. Kan skjemme, ok. Men jeg vet ikke om det er så mye mer å si om Ori and the Blind Forest så langt. Jeg kan ta opprette et lagringsmotiv for å hjelpe å dø, ser jeg. Og så kan jeg... ja, tror jeg vi sier takk for nå. Det var vel alt vi trengte å vise av spillet. En anmeldelse kommer på gamelet.no om ikke så veldig lenge. Og hvis du har lyst på mer videoinnhold av denne typen, så må du bare si fra. Men takk for nå, og ja, lykke til gjennom Ori and the Blind Forest, hvis du synes det var interessant.